Har du noen gang opplevd at kodebrikken din er borte når du trenger? Med BankID på mobil så kan du enkelt logge inn i nettbanken og andre nettsteder uten å bruke kodebrikken. Du identifiserer deg da med mobilen i stedet for. Like trygt, men enklere. Siden de fleste av oss som regel har telefonen med seg, så er dette innloggingsmetoden folk flest liker å bruke. Har du en smarttelefon, og du har BankID fra landkreditt, så kan du enkelt logge inn i nettbanken og bestille BankID på mobil her. Har du ikke BankID, så kan vi på kundeservice hjelpe deg. Få en hverdag uten kodebrikke du også. Det er enkelt det.